Hei og velkommen til Skagen TV. Jeg starter med å nevne et par endringer I porteføljeteamet. For det første Knut Geselius utnevnt til hovedforvalter I Skagen Global. Knut kom til oss tidligere I år fra Goldman Sachs Asset Management. For det andre Knut Harald Nilsson blitt hovedforvalter sammen med Kristoffer Stensrud I Skagen Kontiki. Og du finner mer informasjon om disse endringene på nettsidene våre. Så til status for fondene I oktober måned. Dette var en vanskelig måned for aksjefondene. Samtlige av dem leverte dårligere avkastning enn sine referanseindekser. Hittil I år ligger aksjefondene også bak sine indekser, men på den positive siden har alle aksjefondene positiv avkastning så langt I år. Når det gjelder rentefondene våre bildet mer positivt. Obligasjonsfondet Skagen Tellus leverte avkastning på linje med sin referanseindeks, og det samme gjorde det globale selskapsobligasjonsfondet Skagen Credit. Og ser vi på rentefondene hittil I år, så bildet relativt positivt her også. Vi beveger oss over til hvordan de ulike markedene presterte I oktober. For etter en svak september så var det Tyrkia som toppet listen over de beste markedene I oktober. Vi ser at India og Kina også hadde en god måned. Blant de dårligste markedene finner vi Argentina, Nigeria og Egypt. Vi beveger oss over til de selskapene som har bidratt positivt og negativt til fondenes avkastning I oktober. For Skagen Global var det Samsung Electronics som var den beste bidragsyteren. Den koreanske elektronikkgigantens kvartalsresultater var på linje med markedets lavere forventninger. Citigroup kom på andre plass på listen. Den amerikanske banken rapporterte bedre kvartalsresultater enn forventet. På den negative siden finner vi LG Corp, fulgt av Weatherford, som begge presenterte svakere kvartalsresultater enn ventet. Det fint å se at to av Skagen Kontikis største investeringer tilbake på listen over beste bidragsytere. Samsung Electronics har vi vært innom, mens preferanseaksjen til Hyundai Motor hadde en sterk opptur etter at ledelsen I selskapet forsøker å gjenopprette tilliten etter eiendomskjøpet I september. Nederst på denne listen finner vi Tull of Oil og OCI. Også for Skagen Vekst det Samsung Electronics som leder an, og på andre plass finner vi ferge- og cruise-rederiet Hurtigruta. På den negative siden befinner Philips og Gangerolf seg. Til Skagen M2, her var det beste selskapet I porteføljen SL Green, den største eieren av kontorlokaler I New York. De to neste på listen begge indiske selskaper som nyter godt av den generelle oppturen I det indiske aksjemarkedet. I den motsatte enden finner vi General Shopping, et brasiliansk shoppingcenter som ble rammet av svakere valuta og en generell misnøye med de politiske tiltakene for å bedre Brasils økonomi. Vi beveger oss raskt videre til noe av det som har skjedd I porteføljene I oktober. For Skagen Global økte porteføljekonsentrasjonen, og antallet selskaper I porteføljen ble redusert fra 102 til 94. Blant selskapene vi gikk ut av var Deutsche Wohnen, SR Bank, Hannover Re og CTC Media. Skagen Kontiki deltok I børsnoteringen av internettselskapet Rocket. Selskapet godt posisjonert for å introdusere velfungerende forretningsmodeller på internett til vekstmarkedene. Skagen Kontiki forlot det japanske shipping- og logistikkselskapet Nippon Yusen. Den fremtidige oppsiden for aksjen anses som begrenset I et vanskelig handelsklima. Skagen Vekst kjøpte seg inn I Citigroup I oktober. Vi tror det potensial for en betydelig økning I aksjonærgodtgjørelsen fremover. Statoil gikk ut av porteføljen etter at selskapet bidratt med 81 millioner kroner til Skagen Vekst I år. Skagen M2 la Mitsui Fidusan til porteføljen. Den japanske eiendomsutvikleren har en godt utviklet vekstmodell og en rekke interessante prosjekter I ulike områder. Norske Entra Invest kom også inn I porteføljen. Selskapet eier 108 forretningseiendommer rundt om I Norge, som for det meste leies ut til offentlig sektor. Det var høydepunktene I oktober. Har du flere spørsmål, så du hjertelig velkommen til å kontakte oss mellom klokka 8 om morgenen og klokka 21 på kvelden. Takk for at du så på.